bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come on you? Dette er hvorfor du blir demonetized! Ja, ja, ja. Jeg trodde aldri i min levende tilstand at jeg skulle lage en Watson My iPhone. Jeg skulle lage den da jeg var død! Det som er veldig fint for dere under denne uka her, er jo det at jeg gjør alle videoer som dere vil jeg skal lage, som jeg aldri ellers ville ha lagd. Dere ser det i titelen, og jeg nevnte det nettopp. Jeg skal lage en What's on my iPhone. Dette tror jeg var en av de mest populære videoene man kunne lage for sånn 4 år siden. Hvis dere går på alle deres favoritt-youtubere, blar nederst til deres eldste videoer. Jeg garanterer dere, det finnes i hvert fall 2 What's on my iPhone på den rekka, det kan jeg bare si med en gang. Jeg gjorde aldri en sånn her video, fordi jeg begynte relativt tidlig med å være sånn, jeg vil gjøre min egen greie! Egentlig litt glad for det, fordi det kan være vondt å se. Det kunne vært gøy også. Men i hvert fall, det er jo fremdeles throwback week, og vi skal jo lage videoer som vi lagde for mange år siden, som vi har gjort denne uka her. Så det som skjer, for dere som ikke har hørt om denne type videoen, dere er nødt til å, jeg vet ikke, være født i går eller noe. Jeg skal få vise dere hva jeg har på mobilen min av apper, og fortelle litt kanskje om hver app og sånn. Så vi kan starte med fremsiden min. Det er et bilde av meg og Markus. Dette var det Tonje som tok. Det er ofte jeg, Tonje og Markus sitter inne på rommet til Tonje og bare chiller, og så har hun en bra mobil, og så tar hun og knipser litt bilder. Så dette er en vanlig kveld for oss her hjemme. Jeg går veldig sjeldent med buksene her hjemme. Så ja, liker å gå naken. Skal vi se, skal vi begynne med øverste her. Nå har ikke jeg gått gjennom, så jeg vet ikke om jeg er nødt til å blurre ut om det er noe skummelt her, men jeg tror det skal gå greit. Vi kan begynne øverst her. Everyday, eller Everyday heter mappa. Bilder, Facebook, Messenger, notater, App Store, klokke, kamera, meldinger og telefon. Det er liksom de jeg bruker mest. Kalender, Outlook, innstillinger, PayPal, engangskode, mobilbank, Vips, Ruter, ja. Når jeg er på den siden her av Everyday-mappa mi, så føler jeg meg veldig voksen. For her er det liksom det du trenger for å leve et voksent liv da, og mattilbud. Den brukes flittig. Ok, så har vi YouTube, mappa mi, her har jeg subcount, fordi jeg hele tiden er så utrolig besatt av å vite hvor mange som følger meg. Garantert sikker på at alle YouTubere har akkurat denne appen. Så er det selve YouTube-appen, hvor man kan søke på videoer og bla bla, og så har jeg YouTube Studio, jeg vil ikke gå inn der akkurat nå, men der så finnes det analytics og ja, movement on your YouTube channel, og inntekt og alt sånt greier der. Her så har den heter bare bilde, den mappa her. Her så har jeg alle appene jeg bruker for å redigere bildene mine. Afterlight brukte jeg veldig mye før. Facetune brukte jeg også mye før for å gjøre bildene mine lysere. Whatagram bruker jeg til Nelly Null Hemninger, brukeren min på Instagram. Det er liksom den brukeren på Instagram hvor jeg legger ut bare masse dritt. Og da kan jeg ha også hele skjermdumper, og da trenger jeg at hele bildet vises. PixArt vet jeg egentlig ikke hvorfor jeg har lenger. Og Lightroom er det jeg bruker nå. I Lightroom så jeg har fått mye komplimenter for feeden min på Instagram den siste tida, og det er Lightroom. Jeg ser at det er noen som har sagt, hun bruker Lightroom, tror jeg. Og ja, jeg bruker Lightroom. Er helt frelst i den appen. Beste appen ever. Og der lager jeg presets, heter det, ja. Som er da filter-ish da, for bildene mine. Og så har jeg en app til her, som heter inspire.me, som er en app for influensere og bedrifter, sånn at bedrifter lettere kan komme i kontakt med influensere. Og det er sånn seriøst, hvis du er en influenser med, ja, en liten følgebase da, så anbefaler jeg deg å laste ned den appen. Og så må du bli godkjent da, av de som driver den. Så det er en slags management da. Så går vi over til andre siden her, er det bare rot. Her har jeg ikke noe system i det hele tatt. Kalkulator, ekstra, jeg bare legger en dritt man ikke bryr seg om. Ubrukelig heter den der. Helse, ubrukelig grei. FaceTime, skjønner jeg ikke hvorfor den ligger på ubrukelig, men ja. Filer, ok. Er det noen som har noen tips? Gud, jeg har koblet opp på høytalene mine, og derfor har jeg hørt det der. Mitt Telenor, Google Maps, Shazam bruker jeg flittig. Bitmoji, dokumenter, disk, Gmail, episode. Det kan jeg egentlig slette, fordi det bare bruker jeg så helvete så mye penger på. Digipost, Candy Crush, Smart er en app som jeg anbefaler for veldig mange som sliter, og som trenger litt hjelp med rutiner i hverdagen. Her så er det liksom stressmestring, øvelser, verktøy for å gjøre deg mer robust, velge øvelser og favoritter, og her kan du liksom, jeg suger på pusting, kontrollert pust, start nå, og så kan du liksom hoppe over hjertefrekvens, altså det, ja, jeg anbefaler alle å laste ned den appen som, bli litt kjent med appen, jeg har gitt den litt opp, fordi det er så veldig mye, men jeg fikk den som en anbefaling av psykologen min, så det er en bra app da. Brun og bli, vet ikke, jeg har sluttet å ta solarium, så
Slette, ja. Hei da. Kry er jo... Hello, I need help! Jeg vet ikke hvorfor jeg har Kry. Hjelp 113 er en jævlig bra app, som er en app som jeg anbefaler alle å laste ned. Og det er at med en gang du går inn, så kommer det opp hvor du er, og så trykker du 110, 113 eller 112. Det kommer av helt an på hva du trenger. Og så ser de med en gang hvor du er hen, og du... Altså, du trenger ikke låse opp til... Altså, du... Jo, du må låse opp telefonen, men du trenger ikke... Du trenger bare ett tastetrykk, da, på en måte, og så kommer det hjelp med en gang. Og så har jeg TV2 Sumo, Tier, eller Tire og Voi. Det er jo disse skuterene som vi har her i Oslo. Altså, fantastisk. Dial Map. Hva faen er det? Jeg har så mye dritt, jeg vet ikke. Jeg aner jo faen ikke hva det er. Halvparten er en gang. Hva? Åja, det er sånn drunk game, tror jeg. Ja, jeg tror det er sånn fylle-app, sånn fylle-lek-ting. Så er lydopptak, Recolor, det var noe som jeg vurderte å begynne med. Men det er en app hvor du kan fargelegge, da. Så kan du liksom velge for eksempel den her, så kan du fargelegge sånn. Men jeg kjøpte meg jo en sånn her, pluss noen tusjer. Sånn at jeg synes at det er mye bedre, i stedet for å sitte. Alt skal være så jævlig teknologisk for tiden, og jeg vil bare... Bruk hendene av igjen, for faen, ikke sant? Thais, TikTok. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har det, fordi jeg bruker aldri den appen uansett. Men jeg har noen, de må følge meg forresten. Ja, så TikTok, TikTok-appen er noe der, litt fordi jeg føler for å være litt vågal i dag. NRK Nett-TV, fordi jeg er en TV-serie-junkie. Happy Glass er et veldig irriterende spill, egentlig. Calm, last deg ned, fordi... Ok, så kan du høre på sånne. Så har vi Sonic Kebab, fordi de har en god kebab. Netflix, Dplay, Balls. Jeg elsker det spillet her, og jeg har kommet så langt. 900, nå på level 900. File Mail, fordi jeg sender store filer ofte. App Store, Clips, aner ikke hva det er. GarageBand, fuck det. iMovie, fuck det. Keynote, what is that? Number. TV, eller det er noe sånn Apple TV. Fordi jeg skulle kjøpe meg det, men så har jeg glemt det. Payperial, det er dritmorsomt. Elsker det spillet her, men det er så sykt avhengighetsskapende. Og så har vi 100 spørsmål, det er også en drikkelek. Dropbox og Viaplay. Domino's, nabohjelp. Det husker jeg ikke hvorfor jeg lastet ned. Finn.no, Fodora, Sleep Talk, Fireballs. Det har lastet jeg ned fordi det var en ad på Instagram eller noe. Tessa er også en kamera-app, egentlig, så den kan jeg jo legge inn. Her, sånn. Regneark bruker jeg fordi jeg har treningsprogrammet mitt der inne, som Stine endrer litt på og sånn. Kinospill. FaceApp. Den der jævla... Altså, dere må se hvor jævlig stygg jeg blir med FaceApp. Det verste med FaceApp, egentlig, det er den smile. Den er så sinnssykt ekkel. Se nå. Smiles. Her er lukka munnen, ikke sant? Så trykker jeg på den. Det ser så jævlig rart. Altså, hva faen? Ok. Og så har vi Bluetooth. Og Multiroom, som er til Marshall speaker-greiene mine. Snapchat, Instagram, Spotify og Safari. Så ja, det var det, liksom. Jeg har, det var det. Men det var det. Det var What's on my iPhone. Nå håper jeg at dere slipper å vase om det noe mer, fordi... Ja, det var det hvertfall. Men jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere husker, gi den en tommel opp. Og så snakkes vi om i morgen. Love you!